Morten Rakola, gratulerer med serien. Takk, takk. Det blir 2-0 borte mot Porsanger. Ja. Det føles veldig godt. Ja, det er alltid godt. Det har jo vært nabooppgjøret, selv om det er langt hit, så det har vært nabooppgjøret bestandig. Så det er jo en seier med litt prestisje, så det er alltid deilig. Hvordan vurderer du kampen? Det er jo en jevn stillingskrig. Det er to lag med gode sentrallinjer, rutinerte spillere, sånn at det blir lite sjanser. Men i utgangspunktet synes jeg det er jevnt, helt til vi skårer målet. De har et par feite i første omgang, vi har et par store i begynnelsen av andre omgang. Så at det mål preger kampen, det er vel ikke noe annet å si om det. Det er ganske jevnt, men jeg synes det hadde kanskje vært fortjent uansett hvem av oss som hadde vunnet. Ja, helt ærlig så synes jeg at de har flest sjanser, ja. Men de skårer ikke mål. Er det som skylder lagene? Ja, både, men jeg synes ikke de har ikke så mange kjempestore sjanser. De har et par i begynnelsen av første omgang som er stort, hvor keeperen vår ser veldig god. Ellers har de mye passninger i bakrom som blåser helt inn til keeper, og der føler jeg egentlig vi har god kontroll. Og det er jo litt av det å spille i så jævla motvind, at hvis du tør å stå litt høyt og har en keeper som er våken, så går de passningene igjennom 9 av 10 ganger, og kanskje 99 av 100, og det gjorde de i dag. Dere har jo to som skårer mål selvfølgelig, men dere har jo keeperen som du sier, som har et par 100% redninger. Ja, Eilie er kanongod i dag. Men det lover gode keeper, akkurat som det lover gode målskårer. Det var serieåpninga, ja. Men dere spalt en kamp før i år, ja. For en uke siden, ja. Mot det samme laget, ja. Porsanger i cupen. Ja. Da ble det tapt. Da tappte vi 1-0. Og det er en helt annen kamp. Det ligger en helt annen prestisje i det, et helt annet fokus. Vi brukte den kampen, jeg skal ikke si at vi ikke vil vinne den, for det vil vi. Det vil vi i alle fotballkamper. Men vi bruker den kampen som den viktigste treningskampen før kampen i dag. Og jeg synes at vi får respons utifra det vi lærer der til å ta med utviklingen videre i dag og levere litt annerledes. Så det blir bra. Ja. En god serieåpning i årets andre divisjon, som er litt spesiell. Det var jo en spesiell andre divisjon i fjor også, men i år blir det på en litt annen måte. Ja, den er jo spesiell i den forstand at det er to lag som skal i den nye allnorske andre divisjonen, og det kan jo bli et eventyr på alle måter, både med vær og vind og penger og avstander. Så vi får se hvordan det går, og hvem som eventuelt kvalifiserer seg for det. Hvordan ser du på det? Har dere noen muligheter? Har dere noen ønsker om å være med deg? Det er jeg usikker på, men vi vet at vi har en klubb som støtter oss hvis vi vil, og det er fantastisk. Så får jentene lov å bestemme det selv. Sånn generelt, årets stall, hvordan ser den ut i forhold til fjoråret? Litt flere spillere, litt mer stabilitet. Korona holdt på å ta livet av oss helt og holdent, men vi er ikke for mange, men vi er litt jevnere besatt og litt flere spillere, så det er litt tryggere i år. Og litt bedre? Ja, vi har gode fotballspillere på laget, det er ikke tvil om. Men bare det å ha litt volym i det, så at vi har flere som har et jevnt godt nivå, gjør jo at vi er mye tryggere i det vi holder på med. Tusen takk og lykke til videre. Takk for det.